Ja, da er Carlsen i gang. Han har fått en skikkelig monster her. Hadde gått fra stanga si. Må ta den av sansken, du. Den konsern. Skal du ta den selv? Skal du ta den selv, dere? Ja. Jo, jo, helst da, det da. Hvis jeg gjør en feil, så... Det jo et helvete, da. Ja. Får jeg juling her, da. Den er... Fy faen, så filmer jeg med isen, jeg ser på da. Det galt opp under isen her. Ja, da rakker han for en doning. Se det. Vi sitter i kjeften da. Så sånn ut. Ja, han sitter i kjeften. Det gjør det. Ja, jeg vet, den er helt nå. Jeg sitter i nesa. Det er godt fra stangen, altså det svære hølet, vet du. Jeg kan ikke stangen var sånn oppi. Ja, man ligger og løs da på krakken sånn, gitt. Skulle ha et klepp. Ja, da slo du meg der, Atari. Det var noe dritt. Ja, ja. Bob, han er ikke på isen enda. Han vil ikke være her nede oppe, vet du. Ja, ja, han er ikke på studien nå, det. Jeg har bare sånn sett om det. Der kommer det masse båter opp her. Da var han, Terje. Dette var et monster. Monster, ja. Fikk jeg godt. Hvorfor er det? Hey, hey.